ikke si meg hva som hendte. Det er jo tross alt alldeles for sent. De brev som jeg så mange ganger sendte, har prøvd å si det til deg. Den gangen, hvordan kan du da forstå? Jeg angrer at jeg bare lot deg gå. I mine minner, ja, der er alt igjen. Yeah.